velkommen til min bygård. Her bor da dronning Fia. Her ser du hennes undersåtter, store. Dyrene her og sanka. Nå skal jeg gjøre klart til innvintring. Så jeg må rett og slett se hvor mange tavler. Nå står det 10. De trenger de ikke å stå på gjennom hele vinteren. Der har vi en drone som ikke kaster ut ennå. Men da skal jeg ta og gå gjennom, og så skal vi se om vi finner Fia. Her. Jeg savner stativet. Her er et glimrende eksempel. Hvis dere ser her nå. Vi ser masse bier øverst på tavla. Her oppe kan vi se at de har lukket igjen maten. Og så er det noen der for eksempel med yngre. På andre siden vises det enda flere. Ser du dette området der? Det er yngre. Mens i midten det er nå tomt. Det er fordi det her er en dronning som har levd i 2 år. Hun har lært at når vi kommer på denne årstiden, så slutter hun å legge egg. Hun er så klar til vinteren. Ellers skulle hun ha fylt opp her for lenge før. Så tog man litt ut sånn. Så er det for hele tallet. Yes! Så må jeg bare gå videre. Jeg sjekker hvor mange hun har med inne på. Her er min siste merket dronning. Det er jo dronning Fia. Jeg var litt snar å si at hun ikke la vegg. Jeg ser når jeg kom lenger inn i tiden. Faktisk. Hun legger sånn. Ja, men du ser her. Sprøktig ut etter hvert. Det blir en sterk hudda. Først som den faktisk må ha integrering på alle tavler. Det er klart. Ja, det var faktisk så fullt i kuben. Hei! Ser du det? Hallo! Det var så fullt med yngel og egg. Ikke mye egg, men hun legger ennå litt egg. Og nesten ikke mat. Så jeg er nødt til å fôre de allerede. Hallo? Man er bra trygg inni her. Jeg er egentlig litt redd bier. Det skulle man ikke tro når man har bestemt seg for å ha kuba. Og i år har jeg endt opp med 7. Ja, jeg skal ned og blande sukker og vann. Så skal jeg heller vise dere hvordan jeg gjør. Ok? Ja, da setter jeg i gang. Hvor mye da? Litt prisen å betale for å se honningen i igjen. Jeg skal starte med å koke vann. Her er 5 kilo sukker. Og så har 3 liter vann. Jeg begynner med å gjøre halvkort. Så det løser den opp. Så får vi en 60% løsning, som gjør at vi må tørke det ferdig selv. Det sies at sukker skal være lettere for dem å fordøye enn lynghonning spesielt da. Som er det vi har her til høsten. Den lynghonning har jeg ikke. Vi tar ikke ut. Jeg tar ikke ut på sånn. I år kunne jeg gjort det. Hvis det ikke hadde vært for at vi heller ville komme til å svelge med å styre. Så den honningen blir produsert i sommer. Sånn, skal jeg få rørt rundt her. Tilsette den siste 1,5 literen, og så skal vi gå til bygården med det. Yes. Sånn, da kan dere se. Den her er med den her oppi, pluss den. Så, på toppen her. Her er 2 bøtter med vann, der er 5 kilo sukker, her er 4. 9 kilo sukker og oi, det blir med vann. Det skal oppi her, og det er nå lunket, så det blir de veldig glad for. Siden jeg ikke kan gjøre det mindre. Sånn sveisene. Ja, så setter vi på den. Så setter jeg den her veien. Du så nå at tavlene stod sånn. Så setter jeg det sånn at alle skal få nå den. Sånn. Når det er gjort, så er det om å gjøre å få på lokket.
ganske fort før røverne kommer. Sånn. Det var noen oppe og kikket her allerede, men de forsvant ned igjen. For se nå er den her kapillareffekten som vi lærte opp på skolen, at vannet blir trekt opp under her. I dag er det jo et nydelig vær. Det er bare det at vi har ikke så mye mer å trekke på nå. Bringebæret er ferdig, og altså det lyng. Den har gitt til den skal omtrent. Så da, og i og med at jeg ikke kan gi de her noen tavler som det står honning på, fordi de har yngel på 9 av 10 tavler, så må jeg gjøre det sånn. Så begynner jeg innventringen. Første kube, 1 og 7, på med lokket. Ny ladning. Er det på skylten? Ja. Nå har jeg fylt opp med, skal vi se, 8 kilo sukker til. 60% løsning igjen. Og her er det en som kjenner lukta. Oppi vann, jeg vil også ha. Jeg skal få lokket på. Det er det merkeligste jeg har sett. Hva har skjedd her?